sammen. Hallo folkens. Velkommen. Nå kanskje du har lurt på hvorfor vi måtte ta bort den andre videoen. Jeg vil aldri si det. Det er derfor den var så ikke, den var ikke så fin. Det er derfor boka ikke er så bra. Så denne boka handler om mye denne. Hvordan man fryser, hvor varm er. Ja, skikkelig varm. Ja, her da. Ja, men denne boka har mye å gjøre her. Handler om mitt første geografi leksikon. Men når denne filmen er ferdig, og husk å trykke like og si det til foreldrene deres. Husk på det. Alle skal trykke på like. Husker dere det? Takk. Ha det.